Velkommen til Ullevål stadion. Det klart for en av Norges aller fremste fotballklassikere, Vålerenga Lillestrøm, et realt derby. Og akkurat dette året så det ekstra mye på det, for Lillestrøm nær ved å rykke ned og forsvinne fra toppserien for første gang siden midten av 70-tallet. Og den da, han blir reddet på streken. Bakerst der står Lekven. Presser på igjen Marta. Spørs om ikke den ballen hadde gått utenfor uansett, men en stor sjanse for Erling Knudsen. Ja, den god. Juklerød! Og så det en god redning av Origi. Flagget var ikke. Han var onside, Simen Juklerød. Han har hele målet å skyte på, men han viser det for tydelig. Origi, han leser Juklerød som en åpen bok. Han ligger bare og venter. Strålende keeperspill. Svagt avslutter av Vålerengas høyre kant. Fra den franske dødballfoten. Ja, ute der og bokser Sandberg. Ja, nydelig her klak. Og så Matthew da. Og der det! Mannen som var på prøvespill i Vålerenga, men som ikke ble tatt opp der, skårer nå for Lillestrøm mot Vålerenga. Se hvordan Vålerenga forsvarer sover. De blir ballwatching. De står kun og følger med på hva som skjer der ute. De ikke orientert om hvilke Lillestrøm-spillere som i boksen, og hvor de Gary Martin har en halv flyplass for seg selv. Han har null problemer med å sette inn 1-0. Og se på disse scenene, Harald. Se hva dette betyr for Kanarifansen og Arnold Origi. Ja, det ti år i den øverste divisjonen som skal forsvares. Det ikke rart at kenianeren alle bakerst også. Her Elleville. Dette betyr så mye. It's obviously a fantastic feeling to score in the derby and in front of your own fans, but job's not done yet. We've still got 45 minutes, so I'll enjoy it at the end, but at the moment I don't really care about it. Legger fra Simon Larsen. Moa. Kipper den videre. Oi, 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 oi. Marius Amundsen. Origi er med på den. Amundsen skåret selvmål i tilsvarende oppgjør her forrige gang. Og så nære han altså å skåre selvmål her også. Ja, der Origi på vei ut, og Amundsen ser ikke det. Han takker Origi. Og så beklager også Amundsen seg til Kanarifansen, som står like bak mål. Der sørger han for at et par tusen mennesker gult og svart bak mål fikk adskillig høyere puls. Og se her, Kimi Karlsen. Oi, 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 der dukket opp en god mulighet. Nakken fikk beinet vekk til en ball. Godt jobb av Basel Girardi, og så det Kimi Karlsen som helt alene inn i 16-meterne til Vålerenga. Ja, det godt stopperarbeid av Markus Nakken. Erstatter da veteran Kjetil Veli. Sakor. Oi, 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 den har han tatt med fra Juventus. Det var en skreddersydd italiensk sko som satt inne. Oi, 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 folkens. Det slutt vil ingen ende ta her. Ivar, jeg vil bare høre hvordan det utvikler seg på Ullevål nå, ja. Ja, så det jo klart at dette var en vitaminsprøyte for Vålerenga. Og det spennende her nå, altså. Virkelig spennende. Hvordan går det med deg? Ja, det spiller egentlig... Jeg blitt så gammel, så det spiller egentlig ingen rolle. Du klar for å stryke med? Er det du mener? Uff, faen meg. Nei, det jo ikke kjempemulighet! Origi redder fortsatt poenget til Lillestrøm. Bare en heading fra femmeteren. Og... Oi, oi, oi. Fortell, hva skjedde? Det er som kona mi kommer til å si på din gravstein, Ivar, kommer du til å stå fortsatt savnet. Kippe oppe. Header videre. Skudden. Fkir kommer til en sjanse. Det går rett på Markus Sandberg.
Ja, en god sjanse for Ofkir. Først er det Sherry som får løsnet et skudd, men den hadde gått utenfor. Ofkir får der den på halvspretten, men får ikke plassert den til siden for den svenske keeper. Og der er det over fotballklassikeren Vålerenga Lillestrøm ender 1-1. Et prosjektil av Sakor ordnet utligning, og dermed er Arne Erlandsen og Lillestrøm inne i bunnstriden for fullt fortsatt. Veldig rolig stemning, Arne Erlandsen, for det var et par poeng som forsvant i sluttminuten her. Hvordan er du fornøyd med 1-1? I utgangspunktet så er vel brukbart fornøyd med 1-1 og uavgjort og ett poeng, men det er klart, som du sier, det var nære på slutten at vi kunne avgjort selv. Sånn totalt sett så er det vel riktig med et uavgjort resultat, så vi gir fra oss litt enkle baller utover i annen omgang og blir presset litt på det, men uten at Vålerenga klarer å skape så veldig mye, så sånn forsvarsmessig inne i boksen så er vi veldig bra, så vi mister litt for mye baller, og selvsagt så blir vi trøtte etter hvert også. Så, men rettferdig resultat, synes jeg. Men det styrer. Lillestrøm styrer sin egen skjebne. Det var kanskje det store med dette poenget. Ja, det har vi gjort også før denne kampen her, så, og det gjorde vi ikke for fem kamper siden. Så det er klart, vi ønsker å vinne enhver kamp, kunne avgjort på slutten, men det var nok et rettferdig resultat i en veldig tight og spennende kamp, som helt sikkert var artig for alle som var involvert i både Vålerenga og Lillestrøm. Frode Kippe, du har spilt noen fotballkamper. Dette var vel 26. derby, Vålerenga og Lillestrøm, 1-1. Ja, det var en morsomt å spille dag, først og fremst. Det var mye folk, det er lenge siden jeg har spilt en sånn kamp, og det er grunn av fortet etter tippeligaen. Kampen blir kanskje ikke den beste, ganske jevnt, mye stillingskrig, Vålerenga har mye ball, men jeg synes vi forsvarer oss ganske bra, selv om vi blir liggende lavt i andre gang, så det er kanskje greit at det blir 1-1. Ja, men kan du glede deg over det ene poenget, eller er det litt irritasjon over at det var to til som forsvant? Ja, litt begge deler. Klart vi skulle gjerne ha tre i dag. Samtidig tror jeg det ene poenget får med kan være veldig viktig når vi teller opp etter neste helg, så vi får ta med oss det poenget. Det var nok det som er mest rettferdig i dag, så selvfølgelig så hadde det vært deilig å få tre, så det hadde kanskje ikke vært helt fortjent om vi hadde klart det, men klart vi er nære, det hadde vært utrolig gøy, men vi får ta med det. Hvor mye ødelegger den scoringen? Mye, men det er greit. Jeg tror det holder nå. Nå holder det. Nå klarer vi oss. Hvordan var det å stå her og synge ut klam? Det er bra. Vi gjør alt vi kan. Nå tror jeg det holder. Du er roende etter den kampen her? Ja. Nå holder det. Nå går det.